Og her er vi over på del 2, og den handler om nerveceller. Hvor fort kan nervesignaler gå gjennom utløperne? Det er 100 meter per sekund. Veldig kjapt, og det er på grunn av de fettcellene som kalles for myelin som sitter langs den lange utløperen. 100 meter i sekundet, den lengste nerven går fra nederst i ryggen til ut i foten, det er ca. 1 meter. Og med en hastighet på 100 meter i sekundet så tar det kun 0,01 sekunder, altså bare et hundredels sekund. Klikk på den lange utløperen, eller aksonet, i denne nervecellen. Her bør du klikke på det grå, den grå delen av den lange utløperen. Den lange utløperen er jo den som ligger her. Men ikke klikk på det blå, for det er myeline. Det er de cellene som får signalet til å gå raskt i den lange utløperen. Så hvis man klikker her, så vil det bli riktig. Neste. Klikk på cellekroppen. Her oppe er cellekroppen, og inni cellekroppen så sitter cellekjernen. Så hvis man klikker her, så blir det riktig. Hvorfor vil man kunne berge nervene i en finger som er skåret av og sy den på igjen? Se på bildet at det er det de har gjort det. Den korte utløperen blir til lange utløperen. Nei. Nerveutløperne vil vokse igjen. Det er det som er riktig. Fingeren blir hel igjen. Det er også riktig. Det vil dannes nye nerveceller. Nei, det er ikke riktig. Hvorfor er giften fra en kobraslange livsfarlig for mennesker? Den hindrer nervesignaler i å nå frem til musklene. Det er det som er riktig. Dreper nervecellene i det motoriske systemet? Nei. Den rammer hjernen? Nei. Den lammer musklene? Nei. Måten giften til for eksempel en kobraslange virker på, det er at den går inn i synapsen, altså posen mellom to nerveceller, eller mellom nerveceller og sanseceller, eller mellom nerveceller og muskelceller. Det er der signalene overføres fra den ene cellen til den andre. Når giften går inn i den sekken, så blir ikke kjemikaliene overført på riktig måte. Så da kan det skje for eksempel at du ikke får til å røre på deg, og etter hvert kanskje også at du ikke klarer å puste. Når du ikke klarer å røre på deg, så kommer slangen og tar deg. Vanligvis, de fleste slanger er jo ikke så store at de tar mennesker, men det er jo livsfarlig for eksempel for en mus, eller en kanin. Eller et annet lite dyr. Blir de bitte av kobraslangen, så vil de kunne springe et stykke bort, men til slutt så faller de om og blir liggende der helt musestille, kan ikke røre på seg, og da vil slangen komme krypende og ta dem. Neste. Hypofysen og hypotalamus styrer kroppens hormonsystem. Det er riktig. Hva kalles det når mange lange utløpere fra en nervecelle er samlet i en bunt? Det kalles for en nerve. For eksempel i tennene. Flere sånne lange utløpere går opp inne i tanna, gjennom tannbeinene, og så ut til emaljen, det hvite på tennene. Så hvis du får et hull i tannet, så vil nerveutløperne bli avdekt, og da vil du føle ganske mye smerte, for eksempel. Men nerver finner man også andre plasser. For eksempel i ryggen så har man noe som kalles for ischiasnerven, som gjør at folk kan få veldig sterke smerter. Det skjer ofte i 30, 40, 50 års alder at folk får ischias. Og da klarer de nesten ikke å gå. Klikk
på cellekjernen I den nervecellen. Cellekjernen jo den lille rundingen som sitter inne I cellekroppen her borte. Hva menes med en nerveimpuls? Et lyssignal? Nei, det jo ikke riktig. Et kjemisk signal fra en nerves endeplate til nabocellene. Ja, det det som korrekt. Det en nerveimpuls. Et elektrisk signal som ledes via nerveutløperne? Nei. Det kan ikke gå noe elektrisk signal mellom to celler. Man tror at det går elektriske signaler inne I nerveceller, men mellom to nerveceller, eller mellom en nervecelle og en annen celle, så går det kjemiske signaler. Neste. En enkelt nervecelle kan være en meter lang. Ja, det sant. Og det hos mennesker. Det finnes jo større dyr enn oss, som for eksempel giraffen, og den har mye lengre nerveceller enn vi har. Den lengste nerveceller I kroppen går fra ryggen og ned til spissen av stortå. Vi går videre. Klikk på svanncellene, hjelpecellene. Det også kalt for myelin I denne nervecellen, og det de blå her. Det fettceller. Som får nervesignalet til å gå raskere gjennom en lang utløp. Neste. Folk som har mistet en fot kan likevel kjenne at det klør eller at de fryser på tærne. Hva kaller man dette? Ja, det det man kaller for fantomsmerter. Og grunnen til at det skjer det at, for eksempel hvis vi tenker på den lange utløperen som går fra ryggen og så ned gjennom beinet her, skulle jo den ha gått frem til stortåa. Og hvis den utløperen da begynner å sende et signal om at det kaldt på stortåa, dit den egentlig skulle sende signalet fra, så vil det føles som om stortåa fryser, selv om den ikke der. Hjernen får signal om at det kaldt på stortåa, selv om den ikke der. Signalet kommer fra den lange utløperen, som nede her I foten. Den gir altså et feil signal. Du kan også få signal om at det gjør vondt på en plass som ikke lenger en del av kroppen. Det kalles for fantomsmerter. Fantom, det noe du ikke kan se. Klikk på korte utløpere, den dritter I denne nervecellen. Korte utløpere har du her. Du vil få rett uansett hvis du trykker på en av de her. Neste. Hva mener vi med at nerveceller sårbare? Ja, nervecellene de kan bli ødelagt hvis cellekroppen blir skadet. De kan vokse ut igjen hvis den lange utløperen blir kuttet av. Så, de kan ikke repareres hvis utløperne blir ødelagt, det feil. De kan ikke repareres hvis cellekroppen blir ødelagt, det den som riktig. De kan ikke repareres hvis de blir skadet. Det ikke riktig, for den lange utløperen kan jo altså vokse ut igjen. De kan ikke repareres hvis den drittene blir skadet. Det heller ikke riktig, for en del av dem kan fortsatt virke. Neste. Klikk på endeplatene I denne nervecellen. Endeplatene det som sitter her nede, ser ut som ja, noen slags merkelige fingre. Nederst på den lange utløperen.